navnet, det gjør som regel. Skriver du på den? Man søker på nummer. Og da gir bare forbordslagen, eller tenker jeg sikkert på hvordan jeg har av navnet. Men hva kan man si, i den strekkoden, hvilken plass vil det være som ligger da? Ja, det ligger ikke annen informasjon om at jo, det ligger noe mer, for så vidt så ligger det jo en del informasjon i strekkoden da. Det ligger beskjed om hvilke land. Nei, det står prisen må ligge i systemet her. Så hvis jeg nå bare kan få finne den i registeret, så ser du at prisen ligger her i registeret. Sånn? Bak han her sånn. Ja, hvis du ser over den, det knekker litt an i knærne, så slapper han litt, ikke så jævlig godt ut. Du vil ha deg sånn at len deg fra med Nei, du kan ikke si. Nei, men du kan ha tid på den. Du kan ha hand på den. Ikke su deg så mye at du får Husk på at man har brukt den først da. Ikke sant? Så ser jeg overkring av det gutta gjør det. Pepsi og Trent er bedre. Nei, det er greit. Skal vi late som vi er interessert i denne, eller? Ja, da tar vi et par motiver, ikke sant? Slapp av, da skal vi se. Gud. Hver dag vi driver og blir fotografert. Ja, nei, det er for å få dette her. Han må virke oppslaget, og så fly inn det. Ja, men det er bare sånn til deg. Det er veldig mye positivt reaksjon på det. Det er Bra. Ja. Det er klart, det er bra. Ja, hva er det da? Titt bort her. Og så skal vi stille deg, og vi kan ta litt da. Det er hele tiden. Nei. Kan du gå litt nærmere stolen, sånn at jeg ikke får den glippa der? Sånn, ja. Ja. Har du ikke laget egentlig? Ja, det er bare helt Ja. Så skrev man da på så klart papiret seg automatisk det, så hadde dagens transaksjoner på papirskjøm på hans hjelp på. Så det er denne av aksen. For å få den, hvis du ikke trykker på hodet, den er innstillbar, den koden. Sånn at hvis du trykker 2 av det, så ser jeg i sparten, så kan du stoppe den. Og under er bare da. Ja, du skulle ikke ha noen klassestyring, nei. Ja, 1894. Ja, som dere fra pressen kan stille spørsmål til, så har det Bjørn Nymoen som er ansvarlig for butikkdata. Med seg har han Arne Bergan og Nils Atle Berge, som har vært med på utviklingen av systemene som butikkdata nå skal markedsføre og selge. I tillegg så har vi også fått besøk av EDB-sjef i NKLF, Norges koloniale landhandlerforbund. Jeg skjønner forkortelsen veldig godt. Knut Jackson. Og i tillegg så har vi også her i dag familien til Bjørn Nymoen. Det er stort sett butikk alt sammen. Vær så god. Ja, vi er jo butikkfolk. Det er flaskehåp fra butikken jeg var så stor omtrent. Det går igjen hele min familie. Og da synes jeg det er ekstra artig da, når vi også begynner å gå i databransjen og ha familie i stedet, fordi vi har en familie med et fantastisk samhold. Og da er det hyggelig å kunne treffe oss under sånne glade omstendigheter som vi har i dag. Det som har vært veien å gå da, det er jo det at det har jo vært kjøpmann da, og kjøpmannafag. Og det stort sett har kunnet noe med, og interessert meg noe for i alvor, det har vært butikkdrift. Det er helt klart. Men jeg har jo gått over da til data, for jeg har jo sett at det var en veldig viktig del for vår bransje å jobbe med. Og har vært tidlig ute på dette med data, og startet, kan du si, på et veldig tidlig tidspunkt. Og begynte å utvikle programmer for bruk i mine egne butikker. Og jeg har da 6 butikker, som vi har 4 i Horten, 1 i Sande og 1 i Oslo, som jeg driver sammen med broren min. Nå er faren min også der. Han har gått av med pensjon, så han også hjelper til i den butikken. Han hjelper også meg på nye prosjekter og uttegninger av butikker og sånt. Det sier jo ikke så lite, men jeg er ikke så sikker om å bli utlært noen gang i det å drive butikk. Og heller ikke etter data som vi nå har gått inn i. Jeg er jo da, kan du si, vært 10 år hos Ole Florsen i Oslo, som er en stor dagligvarekjede der inne. Og der jeg begynte med feie gulvet, og prøvde å jobbe meg oppover.
og var butikkinspektør eller ansvar for drift av alle butikkene før jeg da ble selvstendig kjøpmann. Da. Og det har vært i 12 år. Det har vært min egen herre i 12 år og drevet mine egne butikker. Og da etter hvert fått disse 6 butikkene som har vært innom. Og det er 6 butikker som er veldig, veldig forskjellige. Det er fra den minste butikken på 2 millioner opp til den store butikken som dere kjenner her i Horten, med en pris på 30 millioner. Og jeg har alle avskygninger av profiler fra laveste lavpris og til mer moderate priser. Men jeg er så heldig at jeg er egentlig bare kjøpmann, og jeg har ikke den kapasitet som er nødvendig for å skrive disse programmene som jeg har ønsker og gjerne vil ha i drift da, ute i butikkene mine. Det ligger litt utenfor min kapasitet og min kunnskap. Jeg hjelper med dette, og den ene heter Arne Bergan, det er han som sitter der. Og for å presentere han litt da, så er han i dag høyskolelærer her nede på Horten Høyskole på deltid. Han har deltid der nede og deltid hos meg. Han er jo spesialfeltet hans, er jo software, altså programmene. Det er hans spesialområde, det er det han går inn for og holder styringen på. Han lengste av disse, det er litt vanskelig å huske Berge og Bergan. Jeg går alltid sur, men Berge er den lengste i hvert fall. Og han som snakker litt sånn bergensk eller hva det er. Han er da fra Bergen, og jeg hadde glemt å si at Bergan, han er Vestfoldgutt. Han er fra Vestfold, bor på Sem og er Vestfoldgutt. Og Berge, han er fra Sotra utenfor Bergen, og han er jo den andre delen. Han er denne som er hardware-messig, som mer går inn i utstyret, mer går inn og kan koble sammen forskjellige typer utstyr, lage svarte bokser, som kanskje noen av dere kjenner uttrykk på. Nå kommer mer og mer, og det er også viktig å ha med seg den del, pluss at han skriver også programvaren han også. Slukket på engelsk, men som vi oversetter med pris etter. Og vi begynte med å styre 100 nummer da. Og i dag er vi kommet så langt at vi kan styre 9999. Vi har gått med harde vei. Vi begynte med 100, fortsatt med 300 nummer. Gikk opp til 700, og begynte å få litt mer avanserte kasser som kunne kommunisere med hverandre. Og vi har begynt å teste dette med scanning også etter hvert, dette med å lese disse strekkodene som dere finner på flere og flere av varene som dere kjøper. Ikke sant? Dere finner sånne strekkoder på melkekartongene og alle mulige slags produkter. Vi begynte med en test å lese disse strekkodene i høsten 1983. Og vi så at det var en videreutvikling av det vi hadde vært igjennom, med å kunne slå inn nummer og huske nummer. Disse PU-numrene er jo sånn som kassadaging, er aktuelt ikke på hele spekteret i dag. Det vil komme, men faghandelen er veldig interessert i det. Vi har hatt en god interesse fra faghandelen om disse programmene, for de sier at det er det samme. Men de må ha lagerstyring. Men de har jo ikke de store mengdene varer vi har. Vi har tusenvis og tusenvis artikler som går virkelig mange enheter i løpet av uker. Det er enorme lass med varer. Det er ingen som kan drømme før man jobber nede i en dagligvarebutikk. Og ser hvor mye varer det egentlig er går gjennom butikken vår. Det kuttet vi fort ut når vi fikk tallene på bordet. Så det er jo brukbart til akkurat sånne ting akkurat i dag. Men vil på et års tid, så vil vi kunne... Det var mest. Ja, jeg skjønner det var mest. Mest reklamen, det er at det stod alt. Champagne i da. Men det er litt annerledes enn snittet. Oi! Vi begynner da. Du fyller på mer etterpå. Og du kjører, du som bor like nærheten her. Ja, men jeg jobber jo litt utenfor huset. Ja, steinfast. Gjør det, ja. Du merker ikke forskjell. Museene er jo litt i en halvdel der. Altså, ja. Jeg vet ikke, jeg blir den da. Ja. Hva heter det? Det er uten besøk. Hva heter det? Knut. Gjertsen. Blir alltid så plass. ingen som tør å gjøre det. Ja, bare begynne det der også. Du sykler, så du kan få ta. Det er ikke noe problem. Reine, har du fått noe? Hva er det? Det er alkohol. Er det noen som har fått noe, eller? Du er grønn. Ja. Det er bare Nei, det tenker de studenter i andre. For eksempel det. Det er det, ja. Synes jeg at jeg prøver meg på det. Skal du stå der nå? Jeg har med det der. Veldig rart. Tilbake i tid, så tok jeg med denne her for å vise dere at
De var ganske avansert i gamle dager også. Nå har jo en del fine datamaskiner stående rundt omkring her, men de var avanserte før i tida, og for flere hundre år siden. De hadde funnet opp et system blant annet som gjorde at for å få opp skuffen, så kunne de kode denne kassa her. Dette er en kasse også. Dette er forløperen til det andre vi ser her. Så kunne de kode den hver dag, sånn at du måtte trykke ned spesielle taster for å få opp skuffen. Trykket du på feil taster, så fikk du ikke opp skuffen. Da ville ikke gå opp i hele tatt, da ville ikke virke. Da sto den. Og det er et ordentlig klenodium. Det sto da med fjærpenn da, og blekk her, og skrev på papirhull som var her. Og hver gang skuffen gikk opp, så gikk papiret frem. Da skrev det etter hvert som du solgte varer. Alle transaksjoner går sammen og kjøp. Og originalinstruksen da har vi stående her. Og det synes jeg er veldig morsomt å ha den originalinstruksen. Det er veldig takknemlig for å få til å ha. For det er moro å jobbe med ting som også på disse tingene. Vi samler på disse tingene. Vi synes dette er en glede å ha sånne ting. Det er virkelig en fin sak. Det er ikke egentlig det vi skulle snakke om, men bare som en overgang fra hvordan det var i virkelig gamle dager, og til det vi tidligere til å studere på universitetet, da fikk det flere år. Og man reker alt, det har jeg aldri skjønt. Det er også en annen, som heter Nils Bakke Berger, som er litt høyere, det er Berge og Berge-mannen, så er det litt på slutt, og det er gjør det selv, men han står ved siden av der, Mille. Han er fra Sotra på Berget. Han er til Hortens nå 6 dagligvarebutikker da. Jeg har 4 her i Horten. Vi har en i Sande, og jeg har en sammen med broren min. Det er mest han som har den i Oslo. Men jeg er veldig glad i den, for det var den butikken jeg begynte for meg selv i først, da, som heter Mor Ingers Mathus, og jeg har tøkt å slippe den helt. Vi har da butikker, vi representerer nå ca. 60 millioner i omsetning. Og vi har butikker i alle slags størrelser, fra 2 millioner og opp til 30 millioner. Og det ser vi som en veldig fordel ved at vi kan teste ut datautstyret i forskjellige typer butikker. Vi har forskjellige profiler, vi har lavprisprofilbutikker, vi har butikker som satser på, ja, høypris er et fælt ord å bruke, så jeg skal ikke si det, men vi har satset på, kan du si, kanskje moderate priser. Vi driver forskjellige typer butikker, og det er jo det som har dannet bakgrunn for dette jeg har drevet med når det gjelder data. Og det begynte vel sånn helt smått da, i 1975, da vi begynte med 100 sånne nummer, sånne PMU-nummer. Og de som jobber i bransjen, de vet at det er et nummer som vi ser, men vi slår nummer i stedet. PMU-nummer, pris, det er ikke det. Men det programmet er så lille godt, så vi har ikke lyst til å kvitte oss med en ennå, før vi får det over på en av de andre og nyere modellene. Det som var målet den gangen, da, det var å prøve å få data ned på butikkgulvet. For det var jo sånn i starten at jeg satt her oppe og følte meg litt important. Det gjorde jeg. Og kjørte datamaskin og syntes det var fine greier. Og løp ned i butikken og viste frem datarapporter for butikksjefer og andre. Og det var jo ikke egentlig det som var meningen med data. Data det skal ut på butikkgulvet, det skal ned til butikksjefen, og det er han som skal styre dataen. Det er han som skal bruke dataen i sitt daglige arbeide. For å lette hans arbeide. Ikke jeg som skulle drive og gjøre dette. Jeg skulle være med på utvikling av programmene, men jeg ville ha først for meg selv da, data omsatt i fiskeballbokser. Når vi snakker om 64K og alle de der rare tingene som er inne i sånn der dataspråket, vil jeg se det foran meg på Sverre Berg med fiskeballbokser? Det skjønte jeg. For jeg var kjøpmann, så det skjønte jeg. Men jeg hadde ikke noe utdannelse for å skjønne alle disse fine betegnelsene, og det greide jeg. Jeg fikk da omsatt data til fiskeballbokser. Og jeg prøvde da etter hvert for folka mine, og også at de også opplever på den måten. Vi får omsette i vår språk, altså. Over i vår språkdrakt. Og når jeg da skulle begynne å gå ut med dette ut i butikken, da, så fant jeg at ABC80, den kunne ikke brukes lenger. Jeg måtte ha en kompakt maskin, jeg måtte ha en enkel maskin. Jeg måtte ha en maskin som, for vi blir jo veldig avhengig av disse datamaskinene. Hvis det ble noe gærent et eller annet sted, så kunne jeg bare klappe sammen den maskinen og sette opp en ny maskin. Altså en mobilmaskin, enkel og grei maskin. Og det var i 1982, da var det altså gått 2 år, da kastet vi ut den første datamaskinen. Så kjøpte vi da noe som heter Osborne, og ser ut som en sånn liten symaskinkoffert i mor. Men som var da den gangen 5,5.